Vi skal først se på fart, og så komponenter av farten, altså i x- og y-retning, og så vinkler som farten da danner med horisontalplanet. Og da tenker vi oss først at vi har en gjenstand, et legeme, som har da en viss fart. Det kan være fart generelt i kastet, eller det kan være at det er akkurat når vi starter. Så da kaller vi denne utgangsfarten for V0, og la oss si at den er 55 meter i sekunde, for å ta noe konkret. Og la oss nå si at vi legger inn en x-y-akse på vanlig måte her. Og så skal vi da finne komponentene av denne farten. Det vi da må gjøre er å prøve å danne oss en rettvinklet trekant. Og da er den siden her, det er Vx, eller V0x da. Startfarten, startfarten i x-retningen. Mens den oppover her, det er da startfarten i y-retningen, slik. Og så sier vi at denne vinkelen alfa er 33 grader. Også her for å få noe konkret da. Og målet vårt nå er å finne hva blir V0x og hva blir V0y. Når vi altså kjenner vinkelen og denne farten, absoluttverdien av denne vektoren. Og da setter vi opp sånn. V0x, det må da bli, altså denne komponenten i x-retningen. Da tenker vi kosinus til alfa, det er lik hosliggende katet, dele på hypotenus, og så må vi gange med hypotenus. Så vi får altså V0 ganger kosinus til alfa. Så kosinus til alfa var altså lik hosliggende katet delt på hypotenus. Og så ganger vi med den V0 her, som er hypotenusen, og da får vi tilbake bare denne V0x. Og i vårt tilfelle da, så blir det 55 ganger kosinus til 33 grader. Og når vi regner på det, så får vi 46,1 meter per sekund. Og på samme måte så kan vi da finne V0y. Det er jo denne siden her, eller det samme som den siden her. Og da må vi skrive at V0y, det er da lik V0 ganger sinus til alfa. Eller altså 55 ganger sinus til 33 grader. Sånn. Og hvorfor ble det nå V0 sinus til alfa da? Jo, hvis vi skal finne den siden der i trekanten, så kan vi ta sinus til vinkelen. Det er motstående katet delt på hypotenus, og så ganger vi med hypotenusen V0. Da får vi tilbake igjen denne motstående kateten. Så målet var liksom å finne motstående katet. Og når vi regner ut dette, så får vi 30,0 meter per sekund. Så det er liksom slik vi finner disse komponentene av farten når vi kjenner absoluttverdien og vinkelen som farten danner med horisontalen. Og veldig ofte så er det nettopp startfart vi snakker om når vi får bruk for akkurat dette her. Så skal vi da se på det motsatte. Nå tenker vi oss at vi kjenner komponentene Vx og Vy, og så skal vi da finne vinkel og absoluttverdi.
Så igjen så tenker vi oss at vi da har dette legeme, denne gjenstanden, den har en eller annen vinkel nedover sånn. Og så har vi da et koordinatsystem. X og Y. Og denne gangen så kjenner vi altså VX, som er den bortover her da. Og vi kjenner denne VY, som er den komponenten her. Og la oss si at VX er, bare for å ta et tilfeldig tall, 46,1 meter i sekunde. Og la oss si at denne VY, jeg skulle skrevet VY her, men la oss nå si at denne VY er lik minus 21,4 meter i sekunde. Så vi har altså VX og VY, og vår oppgave er da å finne absoluttverdien til farten, altså hva blir V, og så kan vi finne denne vinkelen her, denne vinkelen med horisontalen. Så det er vår oppgave. Og da gjør vi det på følgende måte. For å finne absoluttverdien så bruker vi Pythagoras. Vi sier at V er den ene katet i andre, 46,1 i andre, pluss den andre kateten i andre. Og det er jo da minus 21,4 i andre. Vi hadde ikke behøvd å ta med minusen, for når vi opphøyer i andre, så får vi det samme. Og når vi tar en kalkulator, så får vi 50,8. Det er litt slurv nå, men vi setter meter per sekund. Så det var da absoluttverdien. Og så skulle vi da finne denne alfaen. Og da vet vi jo at, ja, vi ser av tegningen at her det går nedover, og vi ser at denne VY, at her går det nedover, så vi behøver ikke liksom å ta med denne minusen, det er ikke så farlig det. Men ok, vi kjenner den størrelsen, den lengden her, den er 21,4, og vi kjenner den lengden her, den er 46,1. Og da sier vi tangens til alfa. Så tangens til alfa er lik motstående katet, og den var 21,4. Og så dividerer vi på hosliggende katet, 46,1. Og da kan vi regne ut dette på en kalkulator. Her kjenner vi hva tangens er for noe, så skal vi finne vinkelen. Og nå bare får vi en positiv vinkel, fordi vi har tatt positivt på den 21,4. Og her blir resultatet da, alfa er lik 24,9 grader. Og da bør vi sette retning nedover. Og kanskje vi burde ha presisert at det var vinkelen med horisontalplanet, men det har vi i og for seg nå sagt tydelig, i og med at vi har tegnet så flott her. Så det er ikke så dumt å tegne. Så her har vi altså vist hvordan vi finner komponenter når vi kjenner absoluttverdi og vinkel. Og her har vi gjort omvendt. Vi kjenner komponenter, og så har vi funnet vinkel og absoluttverdi. Og begge delene har vi bruk for når vi har kastoppgaver. Da skal vi ta et eksempel på kast, hvor vi får bruk for disse tingene vi har nettopp gått gjennom. Så vi tenker oss at vi står her oppe på 10 og slår ut en golfball. Og så ligger da
grind her nede, og høyden den er 22 meter. Det er ganske mye. Og vi har da en utgangsfart, en urealistisk høy utgangsfart, hvor V0 er lik 55 meter i sekunde, og hvor denne vinkelen med horisontalen er 33 grader. Det som er urealistisk er den farten her. Den er litt høy. Og så er spørsmålet, nå går jo denne her ballen, golfballen, i en sånn bue. Og spørsmålet vårt er, hvor langt i horisontalretningen blir dette kastet? Så denne lengden her er altså det første vi spør om. Og det andre, det er, hva er farten like før golfballen treffer grinen her sånn, treffer bakken her? Så vi setter V er lik et spørsmålstegn. Og vi har ikke noe luftmotstand. Her sånn. Det er uten luftmotstand. Helt urealistisk, men det er slik vi regner normalt. Og vi sier at dette var spørsmål A, og denne farten, det var spørsmål B. Så setter vi løsning. Og A. Og det første vi gjør, det er selvfølgelig da å finne Vx og Vy. Og aller først så legger vi inn et koordinatsystem, xy. Og det må alltid passe på å legge det slik at origo er der hvor gjenstanden kastes ut ifra. Det er det kravet om at vi må starte i origo ved tiden t lik 0, som gjør at vi alltid må legge koordinatsystemet der ballen eller gjenstanden blir kastet fra. Og de tallene som vi har her, 55 meter og 33 grader, det gjør at vi, det var det vi gjennomgikk i sted, så nå bare setter vi opp at V0x, det ble 46,1 meter per sekund. Og her borte så tar vi da y-komponentene. Så V0y, den var da lik 30,0 meter i sekunde. Så vertikal hastighet, utgangsfart, var 30 meter i sekunde, mens horisontal utgangsfart eller startfart var 46,1 meter i sekunde. Og så har vi lært at når vi ikke har luftmotstand, AX er lik 0. Og AY, begynner å huske den, den er minus 9,82 når vi befinner oss på jorda. Om det er 9,81 eller 9,82, det vil variere litt. 9,82 er liksom så pent delelig med 2, det er derfor vi ofte velger den. Og det er like riktig det som 9,81. Alright, hva er det vi gjør først? Jo, vi setter opp disse Vx og Vy, disse kinematikkligningene, bevegelsesligningene. Så vi har at V av t, Vx av t, er da lik V0x pluss Ax ganger t. Og Ax, den er 0, så den setter vi kryss over. Så vi får altså 46,1. Og den er konstant. Og det er ligning 1 i x-retningen. Og så har vi da x av t. Det blir da v0x ganger t og pluss en halv ax t opphøyd i annen. Og V0x, den var 46,1 ganger t,
og ax den var 0, så vi får ikke noe der. Så det er da x av t. Og så blir det litt mer styr i y-komponenten. Og dette var ligning 2 da, kinematikkligning 2. Og så gjør vi det samme i y-retning. Så da får vi vy av t er lik v0 y pluss ay ganger t. Og v0y, den var like 30. 30,0 kanskje vi skulle skrive. Og så blir det minus 9,82t. Så det er da ligning 1 i y-retningen. Og så får vi da y av t, posisjonen i vertikalretningen. Den blir da v0y ganger t, og pluss en halv ay ganger t i andre. Og v0y, den var like 30,0 ganger t. Og så blir det da minus 9,82 ganger en halv. Og det blir 4,91, og så t i andre. Og det er da ligning 2 i vertikal retning. Så de tar vi nesten automatisk opp hver gang. Og så kommer da liksom det som gjør at vi kan finne lengden her. Hva er det som er spesielt når denne ballen lander? Jo, det som er spesielt her, det er at bakken nå, denne grinen, den ligger 22 meter under Origo. Så vi vet at y-komponenten, altså y, er lik minus. Man passer på minus når den ligger under. Hadde den ligget over, så blir det pluss. Så det blir y er lik minus 22. Det er det spesielle her. Så vi vet altså at denne y-en er minus 22. Og det er altså da lik denne 30,0 t minus 4,91, og så t i andre. Og hvis vi nå prøver å ordne litt, så flytter vi det leddet over, så vi får 4,91 t i annen, og så minus 30 t minus 22 er lik 0. Det er den ordnede andregradsligningen. Og så slår vi inn på kalkulatoren og får at den ene t-en, den er lik minus 0,66, og den andre t-en, den er lik 6,77 sekunder. Og dette her at vi har fått minus, det betyr bare liksom at vi hadde kastet opp denne her, så da hadde vi vært på minus 22 meter før tiden t lik 0. Så her er det den positive t-en vi skal ha, det er da vi lander. Så det er den vi skal ha, vi bare setter strek over den. Så vi har funnet hvor lang tid kastet tar. Og for å finne da hvor langt det går i horisontal retning, så må vi tilbake igjen til x-en her sånn. Så vi kan nå sette hva blir x-verdien når t er lik 6,77. Og da må vi bare sette 6,77 i stedet for den t-en her. Så vi får 46,1 ganger 6,77. Og det blir 312,0. Da tror vi runder av til 312 meter. Så det blir altså lengden på dette kastet. 312 meter, det er selvfølgelig fullstendig urealistisk for et vanlig golfslag, i hvert fall når vi har 33 grader sånn. Men ok, hvis vi ikke har luftmotstand, så er det ikke riktig så galt som det kan synes. Den andre oppgaven vår, det var å finne denne farten like før nedslaget. Og da har vi oppgave B. Det som gjør at det blir så lett nå, det er at vi vet at tiden t er lik 6,77.
Så la oss nå finne ut hva blir x-komponenten til farten når det har gått 6,77. Og da står denne farten her oppe på ligning 1, så vi vet at denne Vx, enten klokka er da eller da, det spiller ingen rolle hva tiden t er, fordi t forekommer ikke her. Hele tiden så er farten i x-retningen, den er 46,1 meter i sekunde. Men hva blir Vy når klokka er 6,77 sekunder? Og da må vi sette inn 6,77 her oppe i ligning 1. Så det blir 30 minus 9,82. Og så ganger vi med tiden t, som er 6,77 her. Og da vil vi selvfølgelig få noe negativt, fordi nå er ballen på vei nedover. Og resultatet her, det blir minus 36,5. Og det er i og for seg svar på oppgaven, men det er veldig vanlig at vi nå tar og slår sammen disse, slik at vi regner ut absoluttverdien ved å bruke Pythagoras, og så bruker vi tangens for å finne vinkelen. Så det tar vi litt kjapt sånn. Ja, vi får at absoluttverdien av farten, den blir 58,8 meter i sekunde når vi bruker Pythagoras. Og når vi bruker tangens, så får vi da at denne vinkelen med horisontalen er 38,4 grader. Og jeg har skrevet nedover for å presisere at vi har forstått at når det er minus her, så går det nedover. Så det skulle da være et eksempel på kast der hvor vi lander lavere eller høyere enn utgangspunktet. Så det vi da må passe på er at vi bruker den opplysningen for å finne tiden, og så setter vi tiden inn i noen ligninger for å finne det blir spurt om, for eksempel lengder og slike ting.